Se der. All soppen vi fant i går. Den måtte være med til Torsby for at mamma skulle rense den. For det rakk ikke jeg å gjøre før vi reiste hjemmefra. Oi, jævlig, det spiller oss. Vi, for de som er kjent i Torsby, så bor vi ikke på Valbergsengen, men i selve skitunnelen. Der er det ikke offentlig. Mente jeg husker den gangen jeg var her, da jeg var sånn 16. Det satt tydeligvis dype spor, så jeg tok med airfryeren min. Føler meg genial. Så her er barndomsminnet, faktisk. Ja. Det er godt, altså. Veldig undervurdert. Den her var jo litt sånn søt også. Trikset er å skjære sånn at man ikke ikke får det hvite. For det er det som gjør at den er bitter. Og da er den bare nydelig. Jeg tenker på hvor det er, Lars. Den er stekte gulrøtter og brokkoli. Jakten på monstergrøta. Ja, så godt med brokkoli. Ja, det var et morsomt program. Ok, her har vi potetmos. Vi har bakte grønnsaker i en kjede, for det var den formen som var. Og nå har jeg aldri hatt... Oi, å nei. Duggen må bort. Wow. Hva, forklare hva dette er, mamma. Dette er kylling. Kyllingbryst. Ja. I en marinade av sojasaus, eplesider, eddik, masse hvitløk, ingefær, chiliflak, salt og pepper. Stjerneanis. Stjerneanis. Sjalottløk, masse hvitløk. Og det viktigste, det er plommer. Det er det? Jeg har aldri smakt det før. Mamma laget det her, sa det var veldig godt. Så, det er dagens middag. Og dere ser jo hvem som har lært meg å lage mat. Og få meg til å bli interessert i å lage mat. Det er det å være på hotell, ass. Mammas hotell. Og så kommer Trygve også i kveld. For å være med på treningssamling. Han også elsker å være mammas hotell. Nam, nå gleder jeg meg. Her er spisesalen. Og så skal du til venstre. The glamorous life. Trygve og Ingrid. Rom 8. Her skal du bo. Du har fått den største senga, da. Ja, generøst. Halla, Bente. Og der bor mamma. Veldig koselig, da. Og der bor jeg. Skal bare sove her, da, Trygve. Ja, ja. Det er bra oppholdsrom her, ikke det? Jo, vi skal ikke henge her. Men denne, vi kunne valgt å ikke ta den senga her ute i full bredde. For det er egentlig en sofa. Men det gjorde vi. For meg? Ja. Nei, men det... Skal du snike deg gjennom der? Ja, jeg er jo så lett på tå. Men Trygve, du er du som har sagt at når man er på samling, så er det bra at det ikke er så høy standard. Det har jeg sagt. Ja. Og jeg fikk det også bekreftet av Ole Einar Bjørndal. Ja. Oi! At det å være på samling i Bulgaria. For det var enkeltstande. Du og Ole Einar. De to, skal ikke ha for mye luksus. De to store. Det må ikke sette Ole Einar Bjørndal. Det var bare minuspoengene dine som jeg skulle filme. Jeg følte det ganske dårlig. Hva synes du ikke? Det er litt som å skyte under press. Ja. Noe jeg kan relatere til. Det er lettere når man gjør det alene.
bursdagsintervalldyret. Dagens bursdaggave. Mm. Fra Torsby skidtunnel. Var at vi fikk starte klokken 8. En time. For oss selv. En time på skarven spesifikt, tror jeg. Mm. Ja, det er nok litt tørrere her enn på skarven. Men det er ingen tvil om at du har lagt inn mye. Altså, jeg kvalifiserer snart for årskort. Ja. Her i tunnelen. Ja. Jeg så liksom på hva vi betalte nå, da. Mm. Og hva vi betalte i sommer. Og det er ikke lenge igjen før på en måte, prisen i sammen er som et årskort. Mm. Neste år vurderer jeg årskort. Jeg likte også å bo her, altså. Ja. I går, jeg tror ikke jeg var ute av døra. Nå. Var kun her. Først i skidtunnelen, og så på 60 grader nord. Treningssenter. Der, ja. Torsby leverer oss. Ja, det er noen runder igjen, hvis det blir 27 runder på... Hvordan er det med coach? Ja, ja. Coach B. Coach B. Mm. Coach B og C. Bursdagslunch. Liker du av bursdagen? Nei, jeg liker ikke oppmerksomhet, jeg. Største løgn noensinne. Ja, har det fint. Luksusliv i Torsby. Ok. Jeg må bare beklage for at det har vært veldig mye soppfokus nå de siste klokkene. Jeg lover at det er vi snart ferdig med. Fordi soppsesongen er snart over. Men jeg må bare vise at jeg tror jeg har funnet en svær og veldig fin rødskrubb. Dessverre 5 minutter inn i turen min. Så rødskrubben har måttet være med på sikkert sitt livs lengste løpetur. Nå tenker jeg på at den antageligvis ikke har løpt så veldig mye før. Men den må selvfølgelig være med hjem, så jeg kan høre mamma om dette faktisk er en rødskrubb, som er på en måte en litt kjipere steinsopp. Men likevel spiser vi. Og det er jo veldig gøy med alt man kan finne i naturen, synes jeg da. Oi, oi, oi. Ok, bursdagsmiddag. Hva har jeg ønsket meg? Wow. Poke bowl. Aldri helt skjønt hvordan man sier det. Hvordan er det man sier det egentlig? Jeg tror du sier det riktig. Poke bowl? Ja. Du er jo japaneren i familien. Så veldig godt ut i hvert fall. Veldig bra jobbet, mamma.